Chamberlin tid. Det er alltid spennende å skru på den. Den her. Vil den funke I dag? Det ser bra ut. Hører vi bare stille inn litt her. Den. Noe som har ryket. Her mangler det et bånd. Da den forsvinner inni her. Nå skal vi se. Hva som følger med. Ja da. Ok, da det bare festen. Her nå pågår igjen. Her noe nytt nå. Vanligvis det noe. Og så vrider vi om en bryter med de her. Sånn. Thank you.
Ja, den ligger i påsen. Honketank. Ok, jeg får stemme litt. Thank you.